Hei og velkommen til PB Gear. Mitt navn er Oiva. Nå skal vi snakke om de nye packsene fra Critical Paintball, Stealth Pack. Helt ny og innovativ pack fra Critical Paintball. Bruker ikke de tradisjonelle stroppene. Ikke noe borrelås eller magneter som andre packs har. Kommer i to størrelser, 3 pluss 4 og 4 pluss 5. Jeg har 3 pluss 4 foran meg her. Og sånn ser 4 pluss 5-packen ut. Har plass til litt flere pods. Måten han holder podsene på plass, det at han bruker en annen mekanisme enn de stroppene. Det du gjør er at du tar opp denne låsmekanismen her, fører du podden inn på normal måte, så drar du den over podden. Så hvis du ser her, så holder han podden på plass med denne her stroppen som går rundt sånn. For å løsne podden igjen, så trenger du bare å vri den her opp den veien. Så skyter på en måte podden litt ut. Holder podden på plass når du spiller. Vil ikke falle av. Vil ikke slite seg som normale packs ville gjort med borrelås på. Og gir deg en lavere profil når du skal podde. En egentlig ganske grei løsning. Veldig behagelig, veldig lett å podde med disse her. Går kjapt, bruker ikke noe lyd, eller lager ikke noe lyd. Veldig enkelt. På fremsiden så har du vanlig borrelåsmekanisme til å feste den rundt livet. Har Critical-logoen gummibelagt her fremme. Rød padding på innsiden. Denne lille leppen du ser her som stikker ut, som vil altså stikke nedover, dekke rumpen din. Det er sånn at packen ikke skal komme over buksen, eller treffe buksekanten. Normalt vis så kutter packsene sånn, så vil denne her ligge på buksekanten og ja, være litt irriterende. Så det er en grei løsning. Veldig komfortable packs du har på. Elastiske stropper, som gjør at den gir litt etter når du tar den på deg. Åja, ny låsmekanismen, veldig genial, enkel løsning. Så det er Critical Packsene. Stealth Packs koster 449 hos oss. PB Gear er det eneste som fører disse packsene i Norge. Og ja, absolutt en flott pack om du er ute etter noe nytt, eller trenger en ny pack.